Det kameraet var alt for lavt. Jeg er så sliten. Enda en skoleuke fullført. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny vlogg her på min kanal. Ja, det var en veldig dårlig intro. Så, som jeg nettopp sa, så er dette her en ny vlogg. Og det er en stund siden jeg vlogget nå, føler jeg. Ja, det er en stund siden. Og jeg savner å snakke med dere og ha en chill video, så jeg tenker at, vet du hva? Vi skal henge sammen denne helgen. Så jeg kan vel egentlig starte med å fortelle hva som skjer akkurat nå. Fordi at dere har bare blitt kastet inn i dagen min. Men det som skjer er at det er fredag. Jeg lever på fredager. Jeg tenkte egentlig å starte denne vloggen her i dag tidlig, og så kom jeg på hvor kjedelig skole er. Og jeg bare tenkte at, vet du hva? Dere skal slippe å få være med på skolen i dag. Så nå har jeg nettopp kommet meg hjem fra skolen, som dere ser. Er det litt sånn dårlig lys her nå? Det var i hvert fall lyst. Så vi kan starte med å fortelle hva planene for i dag er. Så planene for i dag, det er faktisk å pakke inn en del julegaver. Fordi jeg har ikke pakket inn noen enda, så kanskje på tide å gjøre det. I tillegg, hvis du har sett mitt nyeste Instagram-bilde, så har jeg i samarbeid med PostNord fått lov til å dele ut en julegave til en av dere i år. Og det er kjempekoselig. Så vi må trekke vinneren av den giveawayen og sende ut pakken til dem. Og hvis du følger meg på Snapchat, så vet du hva slags andre planer jeg har i dag. Det er fredag, og det blir ikke fredag uten taco. Det er en fast standardregel. Men dere, nå er jeg lei av å bable, så jeg bare tenker at vi kan finne oss et annet sted i rommet og sette oss ned. Og så kan vi prøve å pakke inn et par julegaver sammen. Hvis vi bare får fokus nå. Da har vi satt oss ned på gulvet, og dette her er noe jeg gleder meg til. Nå sitter jeg her med masse gavepapir, og koselig pakkepapir, og alt sånn koselig ting. Dette er sånn her jeg ser uten briller. Så poenget her er at jeg har drøyd med å pakke inn julegaver, og spesielt noen enkelte julegaver. Og det er de julegavene som skal sendes. Grunnen til at jeg har drøyd det er fordi at jeg tenker at å shit, det er så sykt vanskelig å sende ting. Det er så stress, og det er så vanskelig, og jeg bare klarer ikke jeg å... Så jeg hadde nesten gitt opp det der. Men som dere vet så er denne videoen i samarbeid med PostNord, og de sender jo ting rundt om i hele landet. Så jeg har fått lov til å teste ut hvor enkelt det er, og fy søren, hvorfor har ikke jeg gjort dette før? Det er jo så enkelt. Så det første vi har tenkt å sende over landet, det er det her. Og for dere som ikke vet hva dette her er klærne til Ingrid Haugland. Ja. Hvorfor har jeg de, må du spørre? Og hvorfor har jeg ikke bare gitt dem til henne? For det første så bor Ingrid nede i Vennesla, som er veldig mange timer i bil herfra. Og når hun var på besøk her sist, så glemte hun et par klær. I tillegg til å sende klærne hennes, noe jeg burde gjort for flere uker siden. Sorry, Ingrid. Så skal jeg også legge med en liten julegave til henne. Jeg må nesten sensurere dette her, sånn at hun ikke ser hva jeg har gitt henne julegave før hun pakker opp pakken. Så dette her er altså det første vi skal sende. Men før vi får sendt dem, bør vi kanskje pakke dem. Så måten jeg tenkte å pakke dem på, er rett og slett å finne en pappeske. Forhåpentligvis er det plass opp i denne esken, da. Jeg tror det gikk akkurat, ja. I tillegg så har jeg tenkt å sende meg et lite julekort. Ganske amatørlaget julekort, må jeg si. Det er et bilde av meg og Ingrid, og så har jeg skrevet en tekst i hvit. Jeg prøvde på sånne der pop-art-greier. Gikk ikke så bra, men jeg prøvde i hvert fall. Og så var det innpakningsdelen, da. Det er den delen jeg suger på. Julepapir. Og saks, gavebånd, og kanskje teip. Ok, nå kommer den vanskelige delen, for mellom hver eneste jul, så har jeg på en måte glemt hvordan jeg pakker inn gaver til neste sesong. Jeg vet liksom ikke, skal jeg snu esken, skal jeg snu papiret, bare kjøre på, og så hvis det blir feil, så i kommentarfeltet. Er det meningen at det skal lage så feil lyd? Hallo folkens, det ble jo ikke så ille. Ok, over til neste pakke som skal pakkes inn, og den er ganske spesiell, fordi at det er en pakke til en av dere. Jeg hadde nemlig nylig en liten Instagram giveaway, hvor man kunne vinne en liten treningsklokke fra Polar. Og vinneren av den giveawayen er enda ikke trukket, jeg skal nemlig annonsere det akkurat nå. Er det mulig å få en liten trommevirvel? Og vinneren er... Maja! La oss nå prøve å pakke inn gaven til Maja. Heldig for meg så kommer denne klokka faktisk i en boks fra før, så takk Gud for det. Bokser er sykt mye lettere å pakke inn enn sånne rare former. Men det betyr fortsatt ikke at jeg er flink til det. Ja. Altså, jeg klarer ikke denne lyden min. Ok, den pakken her ble faktisk ikke så ille. Så selv om pakken er pakket inn, så er vi ikke helt ferdige. Fordi at de må jo selvfølgelig få en etikett, sånn at vi kan faktisk sende dem. Så jeg har tenkt å vise dere hvordan jeg sender en pakke nå. Så måten jeg har tenkt til å sende disse pakkene, det er med MyPack Go-tjenesten til PostNord. Og måten vi gjør det, det er at vi kjøper en etikett på nettet. Og det som er veldig fint med denne tjenesten her, det er at du kan sende til hvem du vil i hele Norge. Det er sikkert, det er raskt, og det er billig. Og du får også sporing på pakken, sånn at du kan se hvor den er hele tiden. Så det vi gjør, det er å velge størrelsen på pakken. Alle mine pakker er under 10 kilo. Eller, jeg er veldig sikker på at alle er under 10 kilo.
Så skriver vi bare inn navnet mitt og adressen, og så legger vi inn mobilnummeret mitt, og skriver inn e-posten min, og så skriver vi inn mottakerens navn, og etter vi har kjøpt etiketten, så må vi selvfølgelig printe ut etiketten, så da bare printer jeg ut den med printeren min her hjemme, og så klipper jeg litt rundt etiketten, og så limer jeg den utenpå pakkene. Da har begge pakkene fått på seg etikett, så da kan jeg egentlig bare dra og levere det i kassa på Spar. Og så leter det. Nå er pakkene faktisk klare til å sende. Men dere, nå merker jeg at jeg er veldig sulten, så jeg tenker at det er taco-tid. Så skjønner jeg, jeg gleder meg til taco i hele dag. Ok, hallo! God morgen, folkens, og velkommen til dag 2 av denne her vloggen. Jeg er populær i dag, jeg. Så ja, som sagt, dette her er dag 2 av denne vloggen, og jeg prøver å vlogge, men jeg merker at det er så lenge siden jeg har gjort dette her, så jeg føler det er veldig unormalt. Og i tillegg så ser jeg på vloggen mest til alle de andre norske youtuberne, og jeg bare, how the f***? Klarer dere å vlogge hver dag og lage så bra vlogger, når jeg ikke klarer å vlogge én gang og feiler? Litt demotiverende, men sånn er livet. Kommenter gjerne nede i kommentarfeltet hva du ønsker å se i vlogger, sånn at jeg kan bli enda bedre på det. I dag er det lørdag, og planen for i dag det er å fikse meg, først og fremst. Og etter det så har jeg lovet en venninne å bli med på litt julegaveshopping. Det er i alle fall alle planene vi har for i dag. Jeg vet, litt sånn kjedelig og litt tamt. Men siden jeg ikke har vlogget med, så føler jeg at jeg har en liten unnskyldning for å være litt sånn julete i alle videoene mine. Nå kommer jeg på hva jeg mangler. Det er derfor jeg føler meg så teit i dag. Jeg har jo ikke koppen min med te. Og da kan vi egentlig starte dagen. Første vi kan gjøre er kanskje å ta på oss noe annet enn morgenkåpa, fordi ja, jeg kan ikke forlate huset sånn her. Yay! Da var vi påkledd og fått på oss noen andre klær enn morgenkåpen. Så da kan vi egentlig bare ha en liten outfit of the day samme slengen. Så skjørtet, det er min nye obsession. Altså, jeg elsker dette skjørtet og prøver hardt å ikke bruke det hver eneste dag. Og genseren er jeg faktisk litt usikker på hvor jeg er fra, da jeg har arvet den. Men jeg tror det er en gammel Bic Book genser, for å være helt ærlig. Så nå mangler vi bare sminke, og så er vi egentlig klare for dagen. Ok, da sitter vi foran sminkespeilet mitt og er klare for å ta dagens look. Jeg må innrømme at jeg har juksa litt i dag. Jeg har gjort brynene mine allerede. Sorry, ikke drep meg. Hvorfor ligger du her? Jeg har bare fått en del spørsmål i det siste angående sminken min, noe som jeg synes er litt rart, for jeg gjør ikke så store forandringer fra hva jeg pleier å gjøre. Så jeg tenkte bare å leke litt beautyguru med dere akkurat nå. Det vi kan starte med, det er concealer. Dette her er en concealer jeg hatet. Jeg vet ikke, jeg bare, den falt ikke i smak. Men nå, den siste tiden, så har jeg gått tom for min favorittconcealer. Og da måtte jeg bare, ok da, jeg kan prøve det på nytt. Og nå har jeg funnet ut at jeg liker den. Ellers så har jeg bare tvunget meg selv til å like den, fordi at jeg får latt å kjøpe meg en ny av min favoritt. Men, ja ja, grunnen til at jeg ikke likte den så godt før, jeg følte konsistensen var alt for tykk, og den bare passet ikke min sminkerutine, fordi at jeg liker ikke å ha så tykk sminke på. Men måten jeg har fått den til å fungere for meg, det er rett og slett med å bare ta litt mindre av den på kosten, og faktisk sette sminken ordentlig med ordentlig mye pudder, sånn at den ikke creaser. For det var også et problem når jeg testet den tidligere år, fordi at den creaser så mye, men det var fordi at jeg brukte minimalt med pudder. Og så bruker jeg bare mitt Stay Matte pudder fra Rimmel. Det begynner å gå litt tomt, så dere ser at jeg liker det. Etter det så blir vi ganske hvit og flate, så da går jeg videre til bronzer, og da bruker jeg Hoola bronzeren fra Benefit. Den driver jeg også og bruker opp, så kanskje det er lurt for meg å ønske meg litt sminke til jul. Og så har jeg faktisk begynt å ta litt bronzer på nesa. Jeg vet ikke hvorfor, jeg bare føler meg litt mer til stede når jeg gjør det. Etter jeg har bronzet fjeset mitt litt, så går jeg inn med highlighteren fra dette palettet her. Som dere ser så er den ganske godt brukt med tanke på alt støv jeg har rundt. Da vil jeg egentlig si at hudsminken er ferdig, og vi går over på øynene, og det er her jeg har gjort en liten forandring. Når jeg var i New York, så kjøpte jeg meg denne her. Det er en liquid eyeshadow. Den er egentlig litt intens for hverdagen, men jeg har funnet en metode som jeg synes fungerer ganske greit. Det jeg gjør er at jeg tar litt øyenskygge på hånda mi, og så bare tapper jeg det forsiktig opp på øyelokket, og så er jeg kjapp og gnir ut før det tørker. Så over til en sånn liten part som veldig mange har spurt meg om i det siste, som jeg ikke egentlig skjønner hvorfor folk begynner å spørre meg om nå, fordi at jeg gjør ikke noe annerledes enn jeg pleier å gjøre. Men det er sykt mange som har spurt meg om hvilken mascara jeg bruker, og hvordan jeg får så lange vipper og så videre. Og jeg bruker fortsatt denne mascaraen her, jeg tror jeg har vist den på YouTube før. Ja, jeg har jo gnidd bort
logoen. Jeg kan finne ut hva den heter og sette inn bildet her. Og det er maskaren jeg bruker. Hvordan jeg får så lange vipper. Altså, det er egentlig ikke noe tips på det. For jeg gjør ikke noe spesielt med vippene mine i det hele tatt. Skal være helt ærlig, så tror jeg bare at jeg har vært veldig heldig med mine naturlige vipper. De er ganske lange, og så er de naturlig bøyd oppover. Jeg skulle ønske jeg kunne gitt dere et tips på det, men jeg har ikke et tips. Da er maskaren på. Og det siste vi mangler i min da, hverdagssminke i desember, det er bare et eller annet på leppene. Og det som jeg bruker da om dagen, det er bare en liten lip liner fra V7, tror jeg. Så da som jeg har gjort oss klar for dagen, så kan vi egentlig bare sette i gang og gjøre de planene jeg hadde. Så da kjøpte seg inn en liten ekstra plan i dag, og det er faktisk å bake pepperkaker med Helle. Fordi at det hadde jeg helt glemt at jeg hadde lovt henne. Så vi må inn og gjøre det. Da er vi inne, og vi har faktisk ferdiglaget pepperkaker. Jeg var ikke klar over at vi allerede hadde bakt det. Men vi skal i hvert fall pynte de. Så da har vi nonstop. Konditorkaker. Ja. Hvem skal du pynte? Mini juletre. Jeg kan ta flere juletre om gangen. Du er multitasker, du. To juletre. Tre juletre og en siste. Jeg tror jeg skal pynte den der lille giraffen oppi her. Kan jeg spørre hvorfor vi egentlig har laget en giraff i pepperkaker? Liksom sånn, hva har giraffer med jul å gjøre? Jeg vet ikke. Ok, så vi har pyntet et par nå, og så langt så ser det på en måte greit ut, ikke sant? Jeg har en gul giraff, en rosa giraff, de ser helt ok ut, og så kommer de der, og Helle bare dør av måten jeg pyntet dem på, for at hun mener at knappene er liksom på feil kant, og nei, det var jo litt rart. Men det som tar kaka er jo de grisene som drukner borti her i Melis. Altså, jeg vet ikke hva som gikk galt, det er bare, de ble skikkelig grisete, liksom. Og så bare drar du bort til Helle her, og så ser du de søte pepperkakene, og perfekt pyntet og alt det der, og så bare... Ja, nei, dette er egentlig hele krise. Hvem lot meg pynte pepperkaker? Så, da var jeg ferdig med å bake pepperkaker med Helle, og nå har jeg plutselig litt dårlig tid, fordi at jeg lovet en venninne å være med henne på julegaveshopping. Så jeg skal bare slenge på meg jakka, og så drar vi. Kom her! Wow. Hallo! Føler jeg har gått gjennom denne døren 10 ganger i dag på video, men ja, samme det. Jeg har nå da kommet meg hjem fra Jessheim Storsenter og har handlet ferdig. Så nå er jeg offisielt 100% ferdig med julegavene for i år. Da ble det verdt, jo. Oi, dæven. Men jeg tror egentlig at vi bare avslutter denne vloggen her. Jeg håper den har vært litt innholdsrik. Alt i alt, tusen takk for at du så på nok en gang. Det betyr utrolig mye for meg. Og så håper jeg at du får en fin morgen, kveld, dag, ettermiddag videre, uansett når du ser denne videoen. Og så håper jeg at vi ses i min neste video. Snakkes! God jul! There's a light that you give me when I'm your shadow.